Som melkeprodusent så er jeg hele tiden opptatt av å forbedre drifta, sånn at jeg oppnår gode produksjonsresultater. Friske dyr er kjernen i drifta for å sikre god økonomi. Vi er hele tiden opptatt av å forbedre oss. Det er viktig for meg å ha en leverandør jeg stoler på, som bryr seg og hjelper meg først jeg trenger det. De gir fellesskipet og formelkraften hver gang, så jeg kan fokusere på dyret og produksjonen. Vårt fokus er på den norske gårdbrukeren sitt behov. Formelkraften sitt brede sortiment er godt utprøvd til alle typer drøvtyggere og til ulike produksjonsmål. Våre lokale salgskonsulenter tilbyr god rådgivning på våre produkter. Vi har et solid fagmiljø på kraftfôr som driver forskning, utvikling og innovasjon basert på norske dyr og tilpasset av norske forhold. Vi jobber for et miljøvennlig kraftfôr og tilsetter i dag en metanreduserende ingrediens i alt formel kraftfôr. Sånn skaper vi lønnsomme løsninger for alle felleskjøpets kunder og miljøet.